Kom han snakket det filmer. Ja, her står vi da og deler ut grønnkort. Det en ordning hvor, som skolen har. Hvis du kommer for sent, så må du ha med grønnkort for å komme inn i timen. Og du har tre hvert halvår. Og han Espen som står og filmer har ikke flere igjen. Det var nødvendig å få med på. En stor stein, ok? Så poster man på ham. Her det da en metafor, Sandra. Hva en metafor for noen ting? I teksten, hva en metafor? En sammenligning uten sånn, ok. Curling, du sier Erik at man koster på ham. Hva kan man si at det en curlingfar? Mastmann? Ja. Hvis du skriver en novelle, så har du ikke tid, du har ikke plass til å skrive mye. Så det må være et økonomisk språk, skjønner du hva jeg mener? Du må både være, du må velge ut nøye hva du skal skrive om. Du må ikke tid til store beskrivelser, du må skrive det som skjer. Det går på en måte å holde den spenningsnivå på samme nivå hele veien og ikke ha på mål å gå oppover. Fordi det en måte at du kan få det til å, at du venter på at det skal skje noe. Hvis du klarer å få det gjennom flere punkter, sånn som denne film. Denne filmen som utgangte deg i Berlin-filmen. Den var på en måte til å vente på at det noe som skal skje hele tiden. Som da gjør at det like spennende gjennom hele filmen, at det ikke blir mer spennende eller mindre spennende. Film funker det ganske godt. Har du sett Scream-filmene, eller det alt for gammelt? Scream 4? Ja. Det spennende, fordi helt enkelt du ser personen, altså du går rundt og venter på at du skal komme fram igjen. Så det spennende. Helt til du kanskje ser at den tar av masken, da det ikke spennende lenger. Men da kan du holde spenningskurven oppe veldig lenge, uten at det skjer noe som helst, egentlig. Ok. Hva har du gjort så jeg fortjente dette her, da? Ikke i kantina. Ikke i kantinen, i klasserommet har du gjort så jeg fortjent. Ja, læreren sier så. Så da stoler jeg på lærere. Vi stoler på dem. Sånn. Skal dere ha fagskalene? Hei, det damene først, din meg. Hei, kan han passe på at du... Jeg tuller. Se hvor mange de har, da. Har du som en shotgun på deg, Sunva? Jeg har shotgun hvis det skal. Yes!
Tre! Hva sier du at du går med en seier? Tre! Bra, Anniken! Bra, Gamse! Ha ha ha!